ut av skolen fordi jeg var syk. Jeg lå på sykehus i 4 måneder. Jeg fikk noe som het knuterosen i beina, så jeg var lam og havna på sykehuset. Og når jeg kom tilbake til klassen, så hadde de kommet veldig langt da i engelsk. Så langt at jeg følte at det her kom ikke jeg til å klare. Så da begynte jeg å skulke de timene. Da kunne jeg ikke være på skolen og ikke være hjemme, så da dro jeg til byen, og der traff jeg andre ungdommer som hadde skulka eller hadde problemer hjemme da, med alkohol. Det var mange grunner til at unge mennesker hadde falt ut, men der traff jeg den gjengen som jeg vokste opp sammen med. Og sånn det begynte egentlig. Du vet at når du blir liksom sammen med andre, om det er veninner eller kompiser, så blir man jo veldig med ofte på det man gjør. Om det er å drikke og flørte litt med det i ungdomstida, eller å... Altså hvis bestevenn prøver å røyke hasj, er det ofte at du også blir med på det. Prøver det, ikke sant? Sånne ting. Så funker det bare, og det er ikke alltid så god forklaring på hvorfor man gjorde det, men det var spenningen var nok det viktigste. Det at man fikk status hos de andre gutta hvis man gjorde noe veldig gærent, da. Billigakter, det var det beste vi visste. Kjøre fra politiet, det var det kuleste. Det var absolutt det kuleste. Adrenalinkicket, det var en periode i livet større enn selve rusen. Trond Henriksens liv som Norges farligste mann gikk ikke bare utover hans eget liv. Og for meg er mamma det fineste mennesket som finnes på denne planeten, og jeg vet at jeg har ødelagt veldig mye av livet til mamma, og det angrer jeg aller aller mest på. Ser du guttene? Ja. Det som virkelig gjør vondt nå, er at jeg aldri forsto hvilken smerte jeg påførte deg, mamma, sa Henriksen i sitt sterke foredrag Unnskyld, mamma. Litt sennert. Det er søsterøy. Trodde ikke jeg kom, eller? Jo, da må jeg holde på å skulle ta akkurat og gå og hente deg, for du skal ha med den sekk, du. Hei, Anja. Det er snille gutter. Ja, det er snille gutter. Å, se bløtkaka til Mariella. Se. Skal du blåse lyset, da? Har dere? Litt til. Du var flink jente, det. Gratulerer med dagen. Happy birthday to you. Selv om mor og jeg i dag er bestevenner, og du ser at jeg får mye kjøttkaker, har du skjønt av mor, ikke sant? Så er det er den vonde delen av livet mitt. Det er mor. Mange andre også, men akkurat mor har jeg en veldig, veldig dårlig samvittighet for. Jeg tror at i dag er den enestående kjærligheten og lojaliteten som mamma ga meg, ikke har vært bra for hennes liv. Jeg har ikke lov å klage på min mors kjærlighet. Jeg skal bare være så utrolig glad for at jeg har en slik mamma. Det er et annet utdrag fra Henriksens offentlige unnskyldning til hans mor. Han har holdt mange foredrag om sitt liv, men dette var noe av det verste han hadde vært med på. Og foredraget, det skapte tårevåte reaksjoner. Jeg har kostet samfunnet et sted mellom 80 og 100 millioner kroner. Det har kostet meg fengselsstraffer og alt det gærne jeg har gjort. Det er veldig mye penger. Og jeg er ikke unik, det er mange som meg. Og jeg kan aldri betale tilbake dette samfunnet, ikke sant? 100 millioner kroner, hvem er det som har det, ja? Altså, det er ikke vikinglott og vinner så mye penger engang. Så den eneste måten jeg kan betale tilbake det på, er hvis jeg kan få en av dere til ikke gjøre det samme som meg. Så jeg reiser mye på skolen og foregang. Å kunne dele historien for å gjøre samfunnet bedre, det er noe av det jeg kan betale meg. Jeg liker veldig godt å ha det gøy. Humor er veldig viktig for meg. Det er en mann som heter Arne. Han har ikke noe hår på tissemannen sin. Og på resten så tror jeg han bruker kokain. Det er der man ikke har noe hår på tissemannen sin. Jeg er glad i musikk. Jeg har blitt gammel. Og det jeg merket det her om dagen, jeg er jo tokke som dunner meg snart 50 år. Jeg tenker, er det mulig? Jeg hadde aldri trodd at jeg skulle bli 50, og nå sitter jeg her og tenker at ok, vi er 50, så er jeg heldig. For hver dag når jeg våkner, vet du, så er jeg bare glad for at jeg kan våkne. Det er bonusdag for meg, altså. Så jeg har ikke noe... Jeg tar vare på de lokale tingene. Det å rusle en tur synes jeg er fint. Altså. Men å ha det gøy, det er fremdeles like viktig for meg. Men ikke så... galskapsgøy som jeg hadde det før, da. Jeg ville ha forandret på livet mitt, hadde jeg hatt mulighet til å gjøre det.
det kan jeg si. Jeg pleier å si at jeg er ikke veldig stolt av min historie, men jeg er stolt at det er historie. I dag jobber jeg jo i Radio Prime og har det veldig fint. Og det er vel litt takket være Halden fengsel at jeg fikk lov å zoome på rusmestringen der. Som har vært veldig fint. Blitt et bedre menneske etter at jeg kom ut av fengsel. Og fått heldig å ha fått jobb, ikke sant? Jobber jo i radio. Tenkte å sitte i radio og prate masse dritt og tjene penger på det. Ok, folkens, da er det tid for å si tusen takk for at du fylte meg gjennom dagens god ettermiddag. Halden er tilbake igjen i morgen tidlig. Da er Dag Brandt aller første dag klokka 06.00, og så kommer jeg inn i bobla sånn rundt klokka 9. Og så er det fredag, og det betyr at det selvfølgelig er bare masse gøy på programmet i morgen. Og frem mot den tid så sier vi bare som vanlig, Shalabais, Halden! Ok, jenter, nå skal jeg sykle fra dere, så får dere ha det fint. Og for å ha en sånn trist avslutning på denne utrolig spennende dokumentarfilmen, så skal jeg nå sykle bortover denne alleen her, og dere filmer meg liksom bakfra når jeg kjører ut i handbassenget, og bare dør på din dokumentarfilm. Ha det bra, jeg, resten av klassen. Ha det! Var ikke den fin, da? Var det en grei avslutning? Ja! Tusen takk! Ha det!